Veldig mange venninner som fikk barn før meg, så var liksom, Pernille, du må tenke på at det kan komme ganske overveldende på den enorme kjærligheten du vil føle til ditt eget barn. Det kom ikke overraskende på meg det hele tatt. Faktisk, det som går mest overraskende på var mer dette intense hatet jeg fikk til barnefaren. Det kom midt i fleisen, altså. Jeg så det ikke komme. At jeg skulle bli kjæring så fort, liksom. Det. Men jeg har jo ikke sagt det til han, jeg jo ikke dum. Nei, jeg har holdt det inni meg. Gått og gnura og gnukka på det. Latt det marinere bittelitt. Og så har jeg latt det sive ut som sånne små, bittre undertoner når det har passet meg. Og så har han kunnet få føle litt på det, så det har vært veldig all right, altså. Men jeg går aldri fysisk til angrep, jeg er jo ikke gal. Det er kun psykisk, jeg jobber hele tiden jevnt og trutt, da. Altså, jeg kan være med på det. At jeg kanskje noen ganger er liksom passiv-aggressiv, det skal jeg være med på. Jeg vil si at jeg fant meg selv ved min første permisjon. Da var det veldig mye sånn, hva sa du, vennen min? Om du kunne tatt deg en fredagspils med gutta på jobben? Ja, det synes jeg du skal gjøre. Det høres kjempekoselig ut. Ja, det har du fortjent. Ja, jeg trenger ikke luft, så det går fint. Jo, nei, men vet du hva, vennen min, det har du fortjent. Du som har vært på kontoret og snakket med voksne folk i hele dag, eller, og egentlig hele uka, synes du skal fortsette med å gjøre det? Og så kan jeg fortsette deg her hjemme, den lille deiklumpen her av noen, og bare... Kan jeg fortsette å gjøre det? Så jeg er kjemperettferdig, så da skal du gå ut og koste deg skvett igjen. Ja, da.